Altså, får de nedgave i hverdagen. Men akkurat den kvelden vi skulle legge oss, da var det sånn gudstjenest, sånn kveldsgudstjenest borti Vernekirka, og så... Kjørsklokka når dum. Og da ble farsan litt hittig, og litt hittig, han var litt sånn... Så han klarer ikke å dy seg, så jeg bare hører at kjørsklokket bare flyr av, og begge og farsan hopper litt til morsan, og begynner jeg til datter til kjørsklokka. Dum! Så kom isbyen. Det var en sånn smukke på kjøttet, var en flegal, og farsan var en sprang til skog. Han hadde sagt det eneste prøvde jeg stod etterpå. Men nå kjenner jeg på meg at jeg begynner meg ganske gammel, og jeg kanskje lever ganske... Jeg er jo født på... Jeg er født i 980, altså jeg er 1000 år da. Smart da, det er det. Så jeg kan jo godt tenke at det er bare jeg som får opplov og kulturer seg da. Men i alle fall så kjenner jeg at jeg er litt nervøs for gammelhjemme, og så er jeg litt redd for at det blir likens på gammelhjemme nå, så det blir i landbruket at de rasjonaliserer og sånn, så at på gammelhjemme blir det løvstrift. Ja, men da skal du slå oss etter, ja, men tenker jeg blir de sånne automater, tabletter og stettner i sånne skuffer med hentene og dataskip og greier, og da er det ok, 8-6-er, han får skylde seg godt med tabletter, ja. Ja, det er råskinn, ja. Men nå tenker jeg litt grann fremover, jeg husker, hva jeg skal si, når katta er bort. Nå ser jeg hjem til meg. Når katta er bort, da er jeg vel hjemme alene. Jeg synes det er så mye fine damer her. Jeg liker meg selv fordi de er så lettsugd. Med liksom sånn tander i huden og kremer og sånt. Men den skikkelig blankskalle jeg kunne tenkt meg. Så får jeg skikkelig foring av dette. Men dere kommer her, min venn. Da kan jeg ta meg et knaft.